Jeg føler jeg gikk jo inn med veldig stor selvtillit. Konkurransen har begynt i det vi gikk inn den døren her. Så jeg ser på meg selv som en stor favoritt. Litt sånn fake it till you make it, og det har jeg gitt opp litt nå. Fordi jeg orker ikke å skulle sitte der ute og late som jeg er noe jeg ikke er. Nå tar jeg en risk ved å kjøre denne taktikken her. Fordi mennesker som ikke tør å ta litt risker innimellom, de vinner i hvert fall ingenting. Vi mangler to stykker. Det var han. Kom jeg sent? Altså, jeg skulle bare hente tingene mine. Du har utrolig mye stash med deg hver gang. Sprøyter, muffins og litt ting som balanserer på blodsukker. Det er det jeg har i den posen. Hva er det som skjer? Frida, hvor har du vært? Jeg måtte ta vann, fordi hvis du i tilfellet får samme hosteanfall som sist. Ja, men kroppen skal snakke i dag også. At den sier fra liksom, at dette liker jeg ikke. Jeg orker ikke. Ja, det verste som kan skje er hvis det blir noe med en ball. Fordi at ball, da får jeg den alltid i ansiktet. Og så blir jeg også veldig stresset av at gutter og ball, det er akkurat som en hund når de ser ball, så er det sånn ball, ball, ball. Og da blir det helt gale, så det er jeg veldig stresset for. Gym handler ikke bare om å vinne over motspillere. Det handler også om å vinne med medspillere. Og derfor skal vi i dag ha lagspill. Yes! Jeg er klar for. Ja, og vi skal ha ballsport. Liker du det, Tete? Elsker ballsport. All ballsport? Ja, basket er jeg ikke så glad i. Jeg ser ut som unntak av høyden, som en god basketballspiller. Jeg er glad i basket, synes det er stilig. Men jeg har aldri vært noe spesielt god i det. Det er min ballnemesis. For det er det vi skal ha i dag! Vi skal ha basket! Ulrikke, du synes det var gøy, sant? Ja! Ja! Jeg er sykt fornøyd med at det ble basket. Jeg har spilt basket siden jeg var 8 år. Lagspill er det beste som finnes. Visste du det, Steina? Ja, det visste jeg. Ja. Jeg har et litt rart utgangspunkt. Vi har hatt dårlig holdning hele livet. Og på den måten også ser mindre ut enn det jeg er. Jeg er 1,95 høy. Oppleves som 1,80. Det er 1,95. Står det i passet. I forrige gymtime hadde vi to finalister, Karsten og Cecilie. Dere skal få komme opp her, og så kan dere velge hvert sitt lag. Oi, fader. Jeg ble jo litt stresset når jeg hørte vi skulle velge lag, fordi jeg har jo ikke så gode erfaringer med det fra forrige sesong, hvor jeg ble valgt sist hver gang. Jeg tar Fetisha. Hva faen? Jeg er så utrolig hyggelig å være med dere. Da kan du begynne da, Cecilie. Jeg ble veldig glad da Cecilie valgte meg. Jeg tror det er en smart taktikk å bli buddy med henne. En gang vi kommer opp der, og jeg står der, så står Mohammed, han ser meg i øynene og så... Men jeg har gitt klarsignal til han der, jeg sier... Du skal velge meg, du velger meg, jeg sier... Jeg tar Mohammed. Oi! Kjempe over meg, ja. Mohammed har jo snakket jævlig mye om sine glansdager som basketballspiller, og hvor jævlig god han var. Derfor tenker jeg, vet du hva? Nå skal Mohammed få lov til å skinne. Nå skal jeg legge min tillit i han. Jeg skal knuse han. Ja, mentalt og fysisk. You name it. Tete, let's go. Yes. Steinar. Ja. Jeg trenger litt lengde. Jeg har hørt at de som alltid blir valgt sist, de er de som klarer seg best i livet. Ja. Ja. Det var en god trøst, Mia. Tusen takk. Ok, Cecilie. Da kan du velge. Vanskelig valg, vanskelig valg. Vanskelig valg, ja. Innsatsen din var veldig bra, men kjønnebehandlingen. Kreativitet. Annika, du var ikke siste mann denne gangen. Denne gangen ble jeg ikke valgt sist. Det er første gang i min gymhistorie. Men så var det Frida som ble valgt etter meg, da. Så på en måte... Nei, vet du hva? Jeg synes jeg tar den til meg. Frida! Han sa nei, så jeg slapp å stå der sånn veldig lenge. Liksom. Ja. Ja. Ha, kjør. Så hyggelig. Takk. Da kan dere gå og varme opp. Shit. Jeg slo fingeren veldig. Kan dere hjelpe å se? Den gjør skikkelig vondt, liksom. Nei, altså, det er jo det flaueste som kan skje. At du skader fingeren din fordi du skal ta imot din egen stuss.
Jeg tipper din forstyrrelse ikke er bruket. Det går an å spille med det. Det er liksom ikke bedre med en pingle. Hvis du prøver nå. Det er noe med at når Cecilie Bolander står foran deg og sier sånn, dette går bra. Spørsmålet er om du vil ha vondt, eller om du vil unngå å ha vondt. Da sier man sånn, ja, greit, jeg kan kanskje tåle å ha litt vondt. Vi kjører på. Kjør deg, Kim. Vi spiller to omganger på 8 minutter. Treffer du kurven, får du 2 eller 3 poeng, avhengig av hvor du kaster fra. Straffekast gir 1 poeng. Det er ikke lov til å holde ballen i mer enn 5 sekunder uten å stusse. Og det er kun lov til å ta 1 skritt når du holder ballen med 2 hender. Et skritt når... Etter du har tatt opp ball? Ja. Ja. Og hvis du holder ballen med begge hender, så kan ikke vi springe etterpå. Før vi begynte, så var han veldig opptatt av å bevise at han kunne masse regler til Mia. Unnskyld, hun kan ikke være på den siden. Hele tiden. Han avbryter hele tiden. Det er helt imponerende. Jeg tenker, Mohammed har spilt basket. Han ser på mye basket. Han kan liksom, nå kan vi gi han styringen. Han begynner med en gang å snakke basketballspråk. Husk, screening. Dere screener. Og så står vi og sier, ja, men hva betyr det? Vi kan ikke basket. Det var et høyt tenningsnivå fra starten. Jeg elsker jo det. Hei, motsatt! Oi! Han er ut! Ja, han var ut, ja. Hei! Det var ikke fot! Det var fot! Kom igjen! Ja, hva? Jeg var jo nær i ballen! Jeg blåser, og alle er uenige. Det er ikke ett lag som er enige i blåsningen. Alle protesterer. Og de vet ikke hva jeg blåser for, men de er uenige før jeg har sagt hva jeg blåser for. Jeg var jo nær i ballen! Men det var ikke det jeg! Men jeg misforstår hun. Jeg trodde hun blåste på meg, men så blåste hun på noen andre, da. Det var. Ja. Det er lov, kjære venner. Løper ikke. Nei, det er din. Det er din ball. Det er min ball, ja. Hæ? Jeg gikk på ball. Ok, la meg ta den, da. Det er jeg som har skaffet straffen. Mohammed kommer fra siden og sier jeg tar den. Instinktet mitt er å dytte ham vekk, men det er en blanding av flere faktorer her. Jeg er litt usikker på han, og jeg er litt usikker på min egen rolle opp i lag og i, liksom, i... Nei, du kan jo ikke holde skyter, du. Din jobb er å ta ballen når den er høy, sant? Jeg skal skyte. Kom her, Mohammed! Den er 4 meter til høyre. Så da begynner jeg jo med en gang å angre. Jeg var jo en del på Karsten for å prøve å distrahere han. Eller ødelegge litt, på en måte. Ut! Karsten! Og han! En av hovedideene var at hvis vi var oppe i trynet på Karsten, så kom han til å miste hodet. Karsten! Jeg sto sånn! Nei, det ble litt voldsomt. Og hva var det som skjedde? Han mistet hodet. Nei, jeg var ikke nær i ballen. Det er straffe. Ja, takk. Du er bare borte i ballen. Det har vist ikke lov. Innser jeg jo. Altså, jeg lærer jo reglene mens vi spiller, jeg. Tuller ikke. Kom igjen. Jeg ble skikkelig bare sånn giret av hvor godt vi jobbet som lag. Vi har fortsatt 30-40% å gå på, mens de halser etter. Så vi har null organisasjon. Og så ser jeg over på andre siden av banen. Altså, de har så god drills. Kom her! Ok, vent da nå. Kom her. Jeg har fortsatt ett mål for hele denne sesongen, for hele livet mitt. Og det er å vinne gym. Jeg skal vinne gym. Jeg gidder ikke at vi taper dette. Det gidder jeg faktisk. Vi trenger å få noen scoring her. Ja. Vi skal score før det øver. Jeg skal score. Bra. Layups, vi må komme oss nærme. Nå driver vi og skyter langt fra. Vi treffer ingenting. Dere ligger under... Vi ligger 3-0. Ja, 0-3. Ja. Hva skal dere gjøre? Vi må bare spille bedre sammen, og så må vi, når vi kommer oss nærme, så må vi bruke sjansene godt.
for nå friker vi ut. Men jeg var jo ledig. Jeg var ledig da han hadde ballen. Jeg så deg siden side og valgte å overse deg. Fordi du tok det som egentlig var min straffe i stad. Og bomma som et helvete. Så ro ned. Se etter medspillere. Men Mia, tror du ikke jeg skal holde litt på min viring? For det er på en måte... Min styrke her er jo at jeg kan forvirre. Jeg husker ingenting. Jeg gjorde meg ingen tanke mens vi løp rundt der. Jeg bare levde i nuet, kan du si da. Og der er ballen plutselig, og så mistet jeg den. Og tenkte, nei, det blir andre sur på meg siden jeg mistet den. Jeg må prøve å få fatt i den igjen. Men jeg ble veldig stresset av å ha ballen. Ulrikke, kan jeg få lov å skryte av teknikken din? Søk opp graciøs i ordboka, så står det riktig. Men ser, hun spiller også ball. Dere har et veldig bra samspill. Du spiller, og så løper hun og fortsetter. Jeg synes alle bidro på en veldig god måte. At Annika gjorde det selv om hun skadet seg. Det var jeg veldig imponert over. Og Tete var jo også dritflink. Og Cecilie var også en kjempestyrke på laget. OK, fine mål! Bra, Steina! Bra, Tete! Jeg er fine! Steinar er sykt raske. Han springer dritfort. Altså, han er lang og lanky, men han glir i en sånn ekstrem fart over banen. Spring, Steinar! Hva, Steinar? Ja, her, hallo! Hold bare på ballen. Jeg var bare på ballen, faktisk. Hold bare på ballen. Hva sier du? Det er straffe. Det er klart det er straffe. Jeg får det over meg at denne her, uansett nå om Mohammed prøver å gripe inn, så skal jeg ta den. Jeg skal dytte han vekk. Det gjorde han nærmest ikke, da, men... jeg hadde en sånn der indre kraft. Og jeg hadde troen på meg selv. Det er egentlig overskriften. Troen på meg selv. Mohammed, kom bak. Du kommer til å klare det. Ja, jeg vet det. Wow. Og så kommer feiringen etterpå som jeg skammer meg over, og som jeg ikke har sluttet å tenke på siden. Jeg driver og pønsker på hvordan jeg skal bortforklare det. Og jeg tenker å si til venner og familie at dere regisserte meg til å gjøre det. Men det er også litt rart. Det er jo en omstendelig prosess. Men ja, det skammer jeg meg over. Jeg synes det var... Jeg er ikke sånn som feirer sånn på den måten. Annika! Ja. Kom an! Altså, hva som har skjedd med Steinar i løpet av de første to gymtimene, det vet ikke jeg, men en større... Liksom, eller fra å gå fra en liten gnist da, til å bli en enorm flamme. Altså... Er du så glad i oransje? Jeg merker at jeg får overtenning når noen kommer løpende mot meg. Så er jeg redd for selv å falle. Så da støtte jeg heller til i motstand. Og det, ved et par anledninger der, så dro jeg på for hardt. Halle! Sorry, beklager. Steinar? Ja, det var ikke meningen. Beklager, jeg er helt platt. Straffe. Det er straffe. Ja, det er det, Steinar. Det er det faktisk. Går det bra, Ulrikke? Ja. Men Steinar, du tror han er så grei. Steinar er sånn ufrivillig voldelig. Det var gøy å se den siden med han. Det var gøy at han slang noen i veggen og sånn. Har kanskje undervurdert Steinar litt. Ja! Da! Ulrikke! Det er så deilig. Ok, nå må vi bare beholde besiden. Fortsette med samspill nå. Ja, ingen andre gjorde det de ble bedt om. Jeg står og skriker forsvar. Jeg står og skriker Mohammed, hvor er du her? Han er jo full av det hårde unge ute der. Ja, Mohammed! Fot, grønn! Bra. Nei. Mohammed. Hvorfor gjør han det, Karsten? Mohammed, som har spilt basket, det skjønner jeg ikke. Bare tar han ikke opp på senteret ordentlig. Bare bokser han videre. Til å ha spilt basket tidligere, synes jeg var påfallende dårlig. Det er noe som skurrer der. Altså, jeg tror veldig mange tenkte at Mohammed skulle være den beste, siden han hadde basketballerfaring. Frida var bedre igjen. Ja, altså, jeg hadde egentlig teknikker og taktikker og planer før jeg skulle på. Men alt forsvant da. Alt forsvant. Og,
Jeg hadde seriøst ingen planer. Ja, men da, men da. Oi, det kommer tellespillere, tellespillere. Yes! Bra! Fy faen, det er bra levert, altså. Bra, bra, bra. Herlig. Nydelig. Fighta igjennom. Mia, ja. Du lukter veldig godt. Sånn musk, eller? Smisker du noe, eller? Ja, men er det musk? Ja. Det lukter veldig godt, da. Jeg er veldig dårlig på smisk. Er dere klar for karakterer? Ja. Da har jeg bestemt meg for at taperlaget, dere får tre. Tre? Jeg er egentlig også fornøyd, jeg. Så er det lov med justeringer, heldigvis. Steinar, du får fire. Tusen hjertelig takk. Ja, du gir jo alt. Ja, jeg ble ekte kry. Det var litt sånn rart. Jeg merket at jeg ble stolt, og jeg skulle svare for meg etterpå. Jeg husker ikke spørsmålet, men det var sånn, ja, synes du resten av laget ditt presterte? Da merket jeg at jeg begynte å svelge ordene mine og sånn, for jeg hadde fortsatt ståpels. Jeg synes laget var ganske greit, ja. Ja. Det var noen sånn helt sånn elementære tekniske feil, men vi hadde innsats. Mm. Hva slags tekniske feil? Vi greide jo ikke å gjøre noe som helst. Nei, var det. Ja. Vi skapte veldig lite. Dere har tapt 6-1. Ja, jeg vet. Så vinnerlaget, dere får 5. Og da er det også en som skiller seg ut. Ulrike, du skårer 6 poeng. Helt nydelig. Du får en 6-er. Ja. Jeg fortjener en 6-er. Jeg prøver å være ydmyk, men jeg vet jo at jeg var best. Takk for i dag. Nydelig innsats. Jeg gleder meg til å se dere til neste gymtime. Ha det bra så lenge. Ha det. Ha det. I dagens gymtime ble det lagvise karakterer, der taperlaget fikk 3 og vinnerlaget 5. Steinar overrasket på banen og ble belønnet med en 4. Ulrikke var soleklart best og kapret sesongens aller første 6.